spørsmål. Kan ikke holde på sånn sett. Jo, jo, vi avbryter. Hvordan det å være her på Oppdal? Fantastisk, ja. Nydelige mennesker. Ja, nydelige mennesker, nydelig utsikt. Kul filmfestival. Vi har fått så mye, det så mye hyggelige mennesker at, og så det selvfølgelig veldig nervepirrende å vise sin første film til et sjangerpublikum. Skjønne stille. Hvorfor er Pappa døde i morges. Jeg trenger å være alene. Fortsett å merke at jeg vekker. Katrine i Hjemsøkt er litt sånn, egentlig litt sånn kald Frogner-frue, dama. Litt kjedelig kan hun virke, eller veldig sånn, litt lukka. Du kommer ikke helt inn på henne, du blir ikke helt klok på henne. Det virker som hun liksom har stengt ute et eller annet. Typecast. Litt, ja. Ja, veldig. Kjenner meg igjen, jo. Nei, nei men og hun, det jo, i en sånn type film som dette her, så er jo den fasaden noe som skal liksom brytes litt opp, da. Hva det gjemsel du står? 5, 4, 3, 2, 1. Vi er litt som et gammelt ektepar. Så, som man får inntrykk av. Så det var både, ja, det var også krevende, det, for så vidt. Fordi vi kranglet på ekte under innspillingen. Men så var det også veldig trygt, for jeg visste akkurat hvor jeg skulle trykke for å få det rett ut her nå. Så det var kjempegøy. Jeg tror det at det ble skrekkfilm var egentlig en tilfeldighet. Altså det var... Det var egentlig bare, altså det var gut feeling møte med Majas manus, som gjorde at jeg tenkte at herregud, for en bra, smart film det var. Så det var mer sånn du fikk lyst? Jeg fikk lyst, rett og slett. Jeg fikk lyst til å lage en... eller hva var spørsmålet?